Takk og lov. Amen. Halleluja. Frelsestund nummer 4. Galaterbrev 3:13. Galaterbrev 3:13. Kristus hevur endurlost okkun fra banning lovarinnar. Kristus hevur endurlost okkun frelstu. Fra banning lovarinnar. Verande gjørdur ein banning fyrir okkun. Til jeg skriva stendur, bannavur kvørt han som har træi hongur. Hatta stendur i 5. Mosebók, møter endan i 5. Mosebók. Her stendur til at ta øyner hongtur i et træ, så skal han tekast nyer åren kvöldet kjemur, hvis han vil hengande. Så han bannavur. Men her stendur bøyløst til at bannavur kvørt han i et træi hongur. Det stendur. Og vit var under banning orsaka av lovene. Til loven Guds rattvises krev, og loven høyla rattvis og gau. Og loven dømer okkur til vi brødana. Loven dømer okkur som syndarar. Tog hadde vi, man kan si, et lengt skuldarbrev mot vi skode, som det stender om i Kolossebrevene, at Jesus har tidsi skuldarbrev. Han neldet det til krosshansere. Halleluja. Ja. Og vi tar et lengt skuldarbrev, det var okra synd, alt okra liv hever litt av synda, men Kristus har endurløst okkun fra banninglauarinnar, verande gjørdur en banning fyrir okkun, hvorstu Jesus får syndafruir upp på krossen. Han gjørde det fyrir okkun, som et offer fyrir okkun, fyrir okkara synd. Jesus døy okkara deia. Han døy okkara, og i okkara rumus det, sier vi oftane, som rattvisur, men gjørdur til syndara. Pilatus rannsaka igjen, han fann onga deia søk i mannen og dvorst. Han sier det, han vaskar sånne hendur av honom, så ikke tid om det, hvis det atla drepa han. Og tar drøp på han så, folk sier alt, borste vi honom, krossfest han. Og så tog ut han og krossfest han. Men han var syndafryr. Han aldri synda. Synd fanns det ikke i honom. Og her bardist han ut i Getsemane, vi færsums vilje. Han sa at denne kærlikken, eller bikar, fyrir seg som han måtte drekka. Hva var ujasten bikaren her? Jo, Guds vrøye iver okkara synd. Henne drakk Jesus skuldafrøyer, syndafrøyer. Så han ble gjørdur til banning for jokk. Her hekkan av trænen som om han skulle være bannaver. Og han ble gjørdur til banning for jokkun. Til jeg skriver stendur bannaver kvørt han som har træ i hongur. Og tog for feiren fra honom, tog sier Jesus av krossen, God mun, hvor hever du ivergivet meg? Feiren måtte ivergive han her. Han måtte oppleva det som vi hadde oppleva hvis vi døg jo aufrelst. Jeg får ikke døg aufrelstur. At man halde ut ved Jesus inntil døg, inntil han kommer atter. Halleluja. Ja. Verande gjørdur en banning fyrir okkun til å skriva stendur bannaver kvørt han som har træ i hongur. Halleluja. Og nu må jeg tro atter i 17 Korint 5:21. Til det er lujtje som jeg forteller hva som kastar ljøs og at her øysene, ja. 17 Korint 5:21. Til at han hever gjørst han at vera synd for okkun. God feir hever gjørst Jesus til å være synd for okkun. Han gjør det han til å være. Jesus ble gjør det til å være. Jesus var synd for okkun. Som kjente onka synd. Han kjente onka synd, men han tog okkara synd. Lika som i Gamla testamentet,
ta skulle prestene her teka en gedabok, og tar gamle, eller tar eldre, tar eldste skulle legge hender og høtti av gedabokken. Og Gud gjør det så at syndene til falskene ble iverført der av gedabokken. Og han skulle så lettast leiser ut i øyemørsene, og her skulle han dodja. Til hen fra her vid hodtetje syndabukker. Jesus ble gjør det til syndabukk. Egentlig for alle mannatene. Men det bare de som tenker med det, det de som tryggva det, som får avgaven av det. Halleluja. Til at han hever gjørst han at vera synd for jokkon som kjent i ånga synd. At vi måtte vera gjørder rattvise gods og i hånden. Vit hver vi som tryggva av han. Vi gjørd rattvise gods og i hånden. Gjørd til rattvise gods og i hånden og i Kristi. Til at han til god feir hever gjørst han til Jesus at vera synd for jokkon som kjent i ånga synd. Jesus kjent i ånga synd, ta syndafrøyer. At vi måtte være gjørt rattvise gods i hånden. Jeg ble ved å si han var syndafrøyer. Ta meg prekva for der. Fyrra Petrus brev 2:22. Eller fra 21. Til at enn ta til tess var til kattleier, av til at Kristus òsne loi fyrir okkon, etterlatande okkon et fyrdøme, fyrir at tid skulle fylgja faudasporen hansara, som gjør det ånga synd, og heldur var svik funnig i munni hansara. Som ta han var doldi ikkje attur, ta han loi, han høtti ikkje, men loid seg opp til hansara som døm rattvuselia. Som sjálvaste sjálvur bær okkara synder og sin egna likami av treie, fyrir at vit, verande deir mødvis syndun, skulle liva i fyrir rattvise, vi kvars flondjun tid vauru grødder, vi er edu blivu grødder, grøddost, vi kvars flondjun, halleluja. Jesus var syndafrøyer. Og han ble gjør det til synd for jokkon, halleluja. Han kjente ånga synd. Tog sier Johannes døybæren, da han sa Jesus, så Guds lampe som teker bostur synd heimsins. Trygg var han, teker mot jonen. Han tok okra synd, og han ble gjør det til banning for jokkon. Gjør det til banning for jokkon. Men du må trygg var han. Du må trygg var han. Trorst du ikkje, så vil Guds vrøye verande at her. Johannes 3:36. Han som tror av sonen hever evet verande liv, og han som tror ikkje synen skal ikkje sudja liv, men Guds vrøye vil verande av honom. Vil verande, hun er her nu, hun vil verande hvis du ikkje trorst av han. Og så det til å være verande i honom, så måste du være livande motvis gode. Liva til liv i Jesus. Fylgje honom. Liv i ljøsenen, geng i ljøsenen, elska brauer tøyn, og halda Guds på. Og så videre. Fylgje, være en gjerar i årsins, have olje og lampene, være livande motvis god, ikke deir, livande. Halleluja. Herren signet til tess. Amen.